Er det siden vi I Stockholm at du så opptatt av håret, Helge? Ja, jeg må ta meg godt ut for svenskene, vet du. Det jo her, hentesveisen, blitt populær, altså. Ta meg godt ut. Det to ting vi handler. Det hatta, samler du på det. Kjøp disse to. Dette en tånakk. Vi viser. Mm-hmm. Størrelse 59. Lite hoved. Du ser jo. Classy. Mm. Det sommeren. Vinteren. Samme, men litt større hoved. Størrelse 60. Men også svart. Det to ting vi har kjøpt, som sagt. Hatt. Og så vinyl. For vi støtter jo, vi lager musikk, og vi hører på musikk, og vi kjøper musikk. Leonard Cohen. Death of a Ladies Man. Bowie. Så har du litt soul funk der. The Eilig Brothers. Klassik. Så har du den. Curtis Mayfield. Og klassik. En av mine favorittplater, men jeg har den jo for før, men jeg setter den I vinduet, så smelter den. Jeg kjøper sånn klassikerplate på vinyl, det som jeg hører på hele veien, uansett. Så den har jeg jo hørt på hele livet, nå har jeg den på vinyl. The Partisan, den første sangen jeg måtte grine til. Men ikke når det han gjorde, men når 16 Horsepower gjorde han. Django Reinhardt! Må ikke forveksles med han Reinhardt som lager musikkvideo for Britney Spears. Rita Franklin, det klasse her har du Think. Så det. Hun har lagt seg enda mer ut nå. Så har du... Den fikk jeg bare anbefalt av han der gutten I butikken, Johnny Taylor. Det var sånn smooth soul. Så hvis du skal ha en liten kveld der du... Med litt ost og vin og... Ja, sammen med... så det Johnny Taylor. Det var det. Hva har du kjøpt I dag? Det var utsolgt 830 mann. Det egentlig plass til 850, men de tårte ikke å ta inn de siste 20. Det sant det? De sa det. Og da sier jeg bare sånn, skål! Sweden, we love you! Sweden! Og først du har svilt og vikt I ned på bakken og så. Da vi altså på I Aarhus, Danmark, og skal lansere nyheten om at vårt teaterstykke skal settes opp I Danmark. Aarhus, Aalborg og Herning. Herning. Ja. Det her Per Smedegaard. Det he's a man I teaterbransjen I Danmark. Dette har du gjort før med Nick Cave, sitt materiale. Ja, også her I Aarhus. Ja, på, og det fungerte. Ja, kapellmesteren, som kommer til at lave, mm-hmm. han lavede en Nick Cave-koncert her. Som virkelig... på samme vis, liksom, en tolkning av hans ja, hans tekst og musik. Ja, ja. Ja. Eller her der jo en fortælling, kan man sige, ja. Hvor det var der ikke på samme måde, Nick Cave. Nej. Så her jo den salen, som du mener, du skal snu modsat, at mm-hmm. tribunen, at publikum sitter oppe og sånn, og så inn der. Mm-hmm. Det blir litt kult. Så sitter de litt høyt der. Hvor mange mennesker blir det da? 210. Ja, ja. Passelig det. Ja, ja bestemt. Ja. Ja. Det intimt. Ja. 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 Yes. Nå skal vi møte pressen. Ja. Det var 3 eller 4 stykker som kom det. Charmerende.
Velkommen, da er det backstage på Vega, København, 9. mars, en måned før 9. april. Oslo Spektrum for Kaizers Orchestra. Men du må hele tiden komme med gode ting, så på en måte... Jævla tungt å være på grenser, altså. Yes, da vi i Danmark. Her skal vi vise i Kolde, Norbega og Rompa. Litt eksotisk. Dette backstage. En egen liten tappekran, ass. Jeg nesten... Man føler seg nesten proff. Jeg har skjønt, jeg har bare sett på, så mye. Det gikk lyset, det så mye kraft, det kraftkrevende industri, vet du, med en stykke tappekran. Sånn. Ja, det sku smått. Det en herlig liten, det brygge, vet du. Som om jeg skulle tappe det selv. Fantastisk. Jo, jeg får skål for den her. Har du toppet den selv? Hva sa du? Du toppet den selv. Toppa? Er det Stavanger for å tappe? Toppa her. Tippu? Jeg har tipper. Jom tipper. Jom topper. Im og tippu tapp. Dimmu. Topper. Jeg tappen i sted. Jeg har tippoen selv. Altså, hva kallte du det? Hva var det? Tapp, nytoppe. Ja, hva skal jeg si? Må skreite av. Sånn ser det ut. Dette er den beste bussen vi har hatt, det er jo sant. Men, og egentlig viktigst, hvorfor? Fordi sengene er lange nok. Vi er en annen gjennomsnittshøyde på 1,86 i bandet. Sengene har vært sånn der 1,80 før. Akkurat sånn at du må krølle deg som et lite brekkjern når du skulle sovne. Nå ser jeg at han har... Ja, men den har han med hjemme til den. Dette er Øyvind sin tynne sånn tempurpute. Sånn barnpute? Ja, mens jeg har jo mi sånn. Oi, oi. Sånn. Det er forskjellig stil på det, men kjøpt nytt skjerf i dag. Åh, vatten. Enda meg proft i dag, det er tomt for vatten i bussen. Hvem har husket å kjøpt? Ta med seg i bussen. Ja, typisk når du prøver å forklare ting, så kommer trommisen. Hvis du vil se TV, så finnes det muligheter for det også. Ja. Jeg tror muligheten er sånn. Du trykker på en knapp. Knast? Knast, så kommer da TV-en opp. Der. Ja, da kommer den opp sånn. Hæ? Ganske så avansert. Da kan du lukke det helt inn. Du kan det er hvis du skal kjøpe blå film, for eksempel, så kan du se hva det var greit. Da gjør vi jo... Det er noe helt stadig. Jeg har helge pause til å ja, se masse blå film. Hvor er vi henne? Hva skjer? Nå er vi på i Østerrike, Wien. Dette er liksom, jeg pleier å kalle det Østerriks P3. Og her har vi gjort stor suksess faktisk. Her har de listet sangene våre på alle platene. Det er litt av grunnen til at det funker ganske bra i Østerrike generelt for oss. De spiller oss faktisk på radioen. Ok. Kaizers Orchestra mit einem Song vom neuen Album. Ja, sie kommen aus Norwegen, sind für ihre verrückten Live-Shows bekannt. How do you do that? You get up at 6 in the morning and the first thing you do is almost. I have a family, you know, 2 kids. I wake up in the morning, drive them to school, and I'm back in my basement about 8:30 in the morning. And then I have my cup of coffee and I start playing the piano and working on music. That's what I did. And I had 2 weeks where I knew I was going to focus on the music and you know only the music for those 2 weeks and see how much yeah. new stuff I could come up with. You know, sometimes
It's just one song. Sometimes it's nothing. This time, 10 songs. So that's why I did it again, 10 more songs. I had 20 songs in a very early stage of this, like 3 years ago. And so then we decided, okay, we have so many songs at this point, but let's try to make two albums then, or maybe even three, let's see. And then in the end, we had three. So that's why. So where is a nice place to have an Apfelschorle now? An Apfelschorle? Yeah. Is that what you want? Mm. That's what we drink. Coffee. Okay. What is Apfelschorle? Coffee and Apfelschorle. What is it's apple juice with sprudel. Yeah. But in Austria, you actually don't say Apfelschorle. What do you say? Apfelsaft gespritzt. Apfelsaft gespritzt. Filmer for Solskinsdagen. Ja. Jeg kan bare melde fra Wien at det her der nå 26 grader. Passligt det. Passligt 2. april det. Jeg har bestilt årets første, ja. Utepils. Midt på dagen, en utepils. Så galt. Og vi skal kose oss. Hvor vi ikke var der, så lager vi lyst til det. Skål! Skål! Og skål! Så de har tatt oss med opp her for å se på utsikten til Wien. Og solnedgangen. So now we're gonna find out about ourselves. Yes. What was it? Can you explain this one more time? It's the tree circle from the Celtic century, Celtish, and you can search your own tree there. Doesn't talk, I think, but over there I heard. What does it say about you? I'm very open. I'm very honest. I have a charm, like I'm charming from birth on. Mm. Jeg finner det ikke. Der har du Geir sitt tre. Passer veldig bra. Det litt sånn skralt, lite vattetre uten noen ting. Også lyden min, der det feedback. Har du begabong, tror du? Nei, det tviler jeg på. Men det ikke den samme lyden som jeg har inn i hånden. Men begabong? What's that? It's not begabong, it's begab. Begab. You're very quick in your brains. Wow. This is me. Like, I have a suggestion. Do you want to hug it? You stand with your tree on one picture, and I stand with Mike. Yes. It's a Norwegian band we play here tonight. Regner du inn, eller? Du og meg like som et par dråper vann. I hvert fall hvis du tør å spørre. Jeg pleier sitte på en prate som du får meg sang. Helt til jeg sovner i ditt fang. Bra at jeg klarer å lage den lyden der. For det jo problem før var at jeg måtte jo åpne ny flaske hele tiden for å få den naturlige lyden. Men så lærte jeg meg den lyden, så nå kan jeg liksom drikke opp
en hel flaske før etter liksom tenker å hive en sånn nei, tre fjerdedel av flasken liksom. Så det veldig, veldig flott også. Jeg har tatt kveld, jeg ferdig med showet mitt i Zurich! Zurich! Ja. Jeg vil bare hjelpe meg litt. Så man konkurranse her. Hvem var det? Jo. Var det A? Helt. Michael Stipe. Var det B? James Hetfield. Eller var det C? Morten Harket. Ring inn på 9x3, 4x2, 1x1 og 2x0. Und ja, aber kann du filmen vor? Die deutsche Welle. Ja, absolut. Also, nein, Mann, die drei. Und all das, du ringst ihn, und so sagst du, kennst du war Michael Stipe, Michael Hetfield. James Hetfield. Ja, James Hetfield. Eller hans siste, slik sånn. Altså, det er jo Michael Stipe. 316-666-666-76. Alltid husker telefonnummerne alltid li. Basskål, basskål, basskål. Basskål, basskål, basskål. Basskål? Skal jeg spille bass nå, eller hva? Det var sant. Den var god. Den var jævla fin. Nei. Den var jævla bra, men. Jeg skal være slekt og tyst om 10 minutter. Ja. Inn I bunkeren. Skal du være tyst? Ja. Om 10 minutter? Ok, det må jeg nevne. Du. Nei, men greien jeg sa her. Da har du faktisk 10 minutter å skrike så høyt jeg kan. Og nei, så nei. Lyssna nu. Promotoren väntar på oss på den andra klubben, så därför måste vi åka. Nettopp, okay. Ja. Hör man. Och så ska du gå till Helleråd. Ja, nettopp som han säger. Vet du inte? Nu är vi I Zürich nu. Vår show är färdig. Nu ska vi köra till Bern här akkurat nu. Och I Bern I kväll så har Eldorado, våra kompisar I Fostervanger, de har spilt I kväll I Bern. Så nu ska vi till Bern och så träffar de. Så får vi se då om du filmar det. Och det är bara tillåtet att röka I busschaufförens bunk. Men ska ni spela imorgon? Ta bort den här. Get that fucking camera away from me! Okay? But we're driving what direction? This is Eldorado in Bern with Kaizers Orchestra. Enjoy. Se hva katten drog inn. Skitsom en skjønne slags. I Bern. Med keine scheisse. Du lært å flyte, men. Ja, klar. Sehr klar. Ich finde eine sehr gute Herrenmann. Aber ja, das ist Küche. Ja. Aber ja. Ganz genau. Aber geil. So, Wiedersehen. Well, that's 10. Open it here. Nice! Her ser vi alt arbeidet. Det består med å... Du ser arbeidet ligge pakket inn I kassa. Bare vente på å bli realisert. Du hører det ligge og dunke I kassa når vi vil ut. Per Bjørn kan knapt vente. Se nå. Jeg ikke klar. Utfordringen I dag at det så trangt. At vi nødt til å vente på ting som kommer opp. Men det tar sin tid, dessverre. Men ting kommer på plass. Det blir show I kveld også. Tyske humor, rett og slett her. Så du det? Ja, det så utrolig det han har gjort og prestert nå det siste. Altså, supertor, altså. Han supertor, ja, supertor. Jeg tror han inne nå I sin livsform, altså. Det må jeg bare få lov til å si. Så per kanskje, vil du putte opp... New sales record tonight in Hamburg? We are about to break the record, the absolute record, which was detained by, if I remember where, was Metallica, maybe it was Kiss. But we have weapons where Kiss have no chance. And
Like the buttons? He's never made buttons? Nope. No, never? Probably not. This is probably Gene didn't think of that. This is probably gonna make the difference. Hoodies and t-shirts are out. I'm gonna sell only buttons tonight, probably. First, it's easier. Makes my life easier. Yes. Makes your money better. Mm-hmm. You should wear the buttons on stage. Like I'm going to distribute one button package to every one of you. Yes. I'm going to make a bigger version of it. Much bigger. Mm-hmm. And people will see it. It's like hypnotizing people from the stage. Mm-hmm. And then they turn around. Mm-hmm. Because if you see the stage, it's in front of the merch. So they turn around. And they're probably not even going to look at the stage anymore. They're going to look at the buttons, they're going to turn around, buy buttons, go back to the stage, see the buttons again, turn around again, buy another package, go back to the stage. It's going to be like this the whole night. And this is how you make money. Huh? They'll be totally buttonified. They're going to be buttonified. Yeah, the buttonification. First you have the prehistorical, then you have the primitive kind of, with Neanderthal or whatever. Yes. Then you had like the Roman times, mm-hmm. they broke everything. Yep. Then we got rid of them, and we got into the Middle Age, make and then we had Renaissance, mm-hmm. where the Italian were back a little. Okay. And then you had the Industrial Revolution, this is mm-hmm. where we come. This and is where the button like comes 200 in. Years after the Industrial Relation. Mm-hmm. In the Industrial Revolution, it's called. You have an industrial botanification. Yes. And this is where we are. And this mm-hmm. is where we started. This is the age we're at. This is where we remember 2011. Mm-hmm. 2011, the start of a new industrial botanification revolution. It's a man at his finest hour. You could say he's probably postman. Like a mailman? På leite til det beste gresset. Og det var grønnere I motsatt retning, så da tar vi det. Da I gang med runde to. Da skal jeg ha en lukre. Har kjøttet krabblet på jorda, eller kjøttet fra havet? Eller? Det var på jorda. Har kjøttet lettet? Det ser du. Ja, det var for masse ull på det kjøttet. Nå går jeg over på mer eksotiske ting. En pannekake fullt av gresskar, tror jeg. Oi. Ja. Det spent. Nei, det 2 dager til, det? Mm-hmm. Torsdag, fredag I morgen, ja, København, så Spektrum. Nei, ikke så nervøs enda, men begynner å kjenne det. Kjenner at det er nå, det denne veken. Det ikke 3 måneder til lenger. Kjenner det. Det ikke bare en idé lenger, det begynner å bli fantastisk. Jeg tror det blir sånn at jeg tror det blir følelsesladet, og at vi får en reaksjon etterpå. Det tror jeg, I hvert fall jeg. Jeg egentlig ganske sart sjel. Men det litt herlig det. Jeg gleder meg til å få en slags reaksjon. Jeg har jo lyst, og jeg håper jo at du blir preget av at du ser ut Spektrum, og vi skal få det til god stemning. Jeg håper jo det skal merke meg. Det skal være sånn, men det veldig kjedelig hvis det ikke det. Det veldig trist. Holder på I 10 år og bygger opp til noe sånt, og så, ja, bare noen gig. Jeg håper ikke det blir sånn, det, kanskje, det må være mer enn det. Thank you.
akkurat som du ser ankommet. Det er den store dagen. Velkommen. Morgen. Alt er? Oslo Spektrum. Ja, takk. Hvordan får salget? Dere leverer alltid, men spesielt I dag. I know. It works. All right. Ladies and gentlemen's. Don Tomasi. Hello. We are ready to fire in Oslo Spektrum. Helge, har du følelser? Følelser. Spent. Håper alt blir spilt rett, og at folk ut på kantene liker det. Fortalte han det? Ja, ja. Det